Stod jeg og ventet på det, og det var jo så mye regn. Kom ned regn, og det var jo så store dråper, og en dråpe var nok til at jeg ville skifte gi, for når det går i treet, da blir jeg raset av motoren, da blir det sånn ugjennom, sånn lille dure lyd, og det blir sånn sånn, ræ. Det er jævla irriterende å høre på, at noe som liksom durer og går. Og så hopp ut, det er noe som er løst. Opp og lasse. Ja. Kommunen? Ja. Ja, da er den der høgreiste greien er klar. Ja, høgreiste kommunen du snakker med. Dere slipper å tenke mer på det. Ja. Ja, og så har vi jo modifisert det litt, så det er litt mindre. Om det er plaster i hviltetet? Ja. Ja, det er god plaster da enda. God plaster da. Ja da. Ikke veien i hele tatt. Og så kjørte vi det til Sagvågen, det gjorde vi. Sagvågen? Ja. Jeg skulle nå bare mennle, altså alt som lagt der han er jo fra Savogen, og jeg skulle bare mennle at du ikke skulle ha deg selv, og kunne ha deg sitt eget bakhår. Det er bare bakhår. Skal jeg bare sende en faktura i da? Ja. Hvor mye er det? Nei, skal vi si et par tusen? Da har jeg... Ikke det. Da har vi noe til bensin og... Hva skal pils i kveld? Ja, så er det en rødvin. En flaske rødvin? Ja. Ok, ja. Ja, da var det i voks. Gikk vi på den der. Og ble vi kvitt mye rask i dag også. Ja. Litt grann skarpe kamper er det jo, men... Ja, det går vel an å skrive, altså. Pass deg. Nå kjører vi her. Ja, det stikker. Den ene sier ja, den andre sier nei, den tredje sier de rare lever på steg. Jeg forstår ikke en ting. Er du med? Ja, det er med.